jeg hadde nøyd til høvet til å si takk for samfunnet Jøknon Holtrus år. Sen Susan og jeg. Vi lytte Andro, han var 6 måneder gammel, da vi får av sted. Nå han Holtrus, og vi er en verst i skolen til frikirke. Så sammen vi kom til jeg 5 bøtt. Så vi var alle årsøkelig til å si takk for samfunnet som har så mange år. Og så får jeg videre til Johannes 21, og jeg halte at det helt travigt her som vi har hørt i morgen. Og i løsningen av oppreisene, jeg vet at Rikard tar seg siste søndag ut fra Johannes 20, og Absalom var reisen inn i at det som hendte her. Og vi får videre til Johannes 21. Det var sånn at Jesus reiser opp etter, så reiser han opp i en oppreisende likhamme, og det ble jo ikke ordentlig, det var samme Jesus, han kunne si, ja, her hender og født mine til trykket, at det er, og han kunne vise dem naglamersene. Korsene var det et oppreisende likhamme, og han åpenberer, han ferest ikke ved sin lærersveien, men han åpenbereist av og av, og visste sine hender og føtter og lærte om rydde Guds, og så videre. Han kom, kunne vi si, og for. Han kom og for. Og det stendte eisen at han åpenberer seg ene for mer enn 500 brødren i selv. Vi kan si at oppreisningen er sannelig dokumenteret vel og virkelig. Og vi kunne undra seg lydsynder, jeg vet ikke om du kan huske om det. Hvor skulle han fra atter til Galilea? Han lei og døye og reise opp i Jerusalem. Og han har syne lærersvenner rundt om seg. Hvor ikke bare færre ut at han har fullgjørst versk. Han får jo ut av oljefjallet, da han skulle fære hjemme til færre. Her tok han av seg vi syner. Men han vil fære atter til Galilea. Hvor sier han vil lærersvennerne hvis du hittast i Galilea? Jeg halte det her jo sånne særstøk og årsøk og i tog, at det var her som tjenest han byrja. Det var her han byrja å gjøre underversk. Det var her han stittla i stormen. Det var her han helt sånne fjattla pratiko. Det var her han kattla i nekka fiskmenn til å fylltja seg. Så man kan si at tjenestan byrja her, og han ville komme atter her. Og jeg trykker vi til la eisen til innskje at hans lærersvannar skulle være stedfester og ender nødjager ui søgnen kattle er for ut. Det gjør det relevant for oss. Vi først det så leis halde jeg at vi kattla, vi tar vi ung og brennande og så videre, så kommer ganske æra tøyer og kattler at tjene herren og blir ikke så størst som det ene for hver. Jeg halte at det som vi leser i Johannes 21, jeg halte vi skulle lese noen år her henne, det er minne okkon om at Herren kommer til okkon atter. Minner okkon av at okra kall. Han kommer som til første stund, som vi synes i en sannsyn. Da kan bare lese noen av sånne ørene. Etter dette, vers 1, åpenberer Jesus seg atterfor lærersveien vid Tiberiasvatn. Han åpenberer seg såleis som Peter, Thomas, som kallades Tviboren, Nathanael, Urkana og Galilea, Siner, Zebedeus og 2 ærer av lærersveien hans av vår sammen. Som Peter sier til Vitter, jeg får ut av fiska. Her søtte vi han, eisen vi kom av Vitter. Så får det sted og får i baten, men til nottene finket her ønsk. Da en morgen var kommet, stod Jesus av stråndene, da visste lærersveinene ikke at det var Jesus. Og etter her, vi får en kjensle av at Jesus åpenberer seg, man kan si, at det er oppreisende likame, det kan være at på en eller annen måte at det blir torrførst, vi først hver er smæren som stender her, og de kjenner seg til å sikkert.
Jeg visste ikke at det var Jesus. Jesus sier til vi tar bøtten, her det nægge eta. Der sværer hun nei, han sier vi tar seti ut gatten høyre med inn baten. Aha, hessa røttene her der hørs fyrr, eisen i Galilea, ha? Jeg sette gatten ut ena for et rett, så skulle de få, ha? Der sette ut, og nå var det ikke mentor å dreie det opp, så nekver fisk og vær ut og i. Herrens kall og i heimligen omkvarve, han leider atter til byrjanna. Lærersveinen og Jesus elsker i seg, sier han vi Peter, til her. Jeg ser røttene kjenner vi den. Som Peter hørte til at det var herren bant han kyrstelsøyen om seg til han var nærkjen og leip ut i vattnet. Og vi leser vers 12, Jesus sier vi her, kom her og feir til at eta, men ønsken av lærersveinen våg av seg, spør han, hvor til tog der? Skilt opp. Det var herren sjåvand. Kjente han atter av ødlen tog som. Han gjør det som han sier, og han kom til og tog brei og gav dem til han somleis fisk. Så får jeg til vers 15, så det samtalen vi Peter, legger mest til henne, hun har mengan tala til okkom, eisen til mot hjersta. Da etter hadde etter seg Jesus vi som Peter, Simon, son Johannes, elskar du meg? Elskar du meg mer enn hese? Han sverer hon, ja herre, du varst at jeg hevde deg her. Da sier han vi han, fø lommoin. Oppatter sier han vi han, for Simon son Johannes, elskar du meg? Han sverer hon, ja herre, du varst at jeg hevde deg her. Da sier han vi han, ver hire tja, sier moin. Han sier trifer vi han, Simon son Johannes, hever du meg kæra. Peter var tunker til han, trifer, sier vi han, hever du meg kæra. Og han sier vi han, herre, du varst alt, du varst at jeg hever til kæra. Da sier Jesus vi han, føl seg moin. Har en sikkerhet i årene, jeg har alltid vil stekke her, har en sikkerhet i årene til okkara, og hvis vi fer til byrjana, så det, og jeg mener, vi ønsken iver om at han lager profiler som vi rundan atmosfæren her, hetta at det parne synder alla gamla, det reflekterar at det ikke ordentlig kommer iverhet her at det er svitje, masterstøy. Og Peter som platt i hava leier av leikloten og sier, hetta gjør vi, vi tar en bådskap av bedre her som heime, og Jesus oppreisen her ønsker oppreisen av tåner her. Lave profiler, lagmalter menn. Og Peter sier, jeg fer ut av fiska. Og ikke galt ut, ja. Men vil han sier, ta megne av fiska, men jeg vil en lærersveiner, ta. Jeg vil ikke noe selge vel. Og teisøtt, og vi han, eisne vi kommer vidt her. Jeg har alltid det vant mye til antallet leier der som skulle genge undan, gjeva noen signal som ikke stemmer, men tvers imot skapa motfallene mittlen herrens folk. Det ansa vel etter tog, at vi stemmer, oppmuntrer herrens folk, løyker herrens folk. Og han som teker der visser, han, ikke galt jeg fer ut av fiska, sjølvand ikke det. Men hvis han signaliserer dette at nå fer jeg atter til gamlan løvstøyl, og i stedet for at minnast kattlavelsen av gamla, som større og dyrer bærer, så det en trobleik. Herren kommer inn i myndene her og gjør et underversk, der kjenner han atter og tar oppliva og i heimligen omkvarve Herren gjør det samme som han gjør det 3 år framan undan han kattlar der første fyr tar eldtoer fyllt til honom nå sutja der han talar og har omsorgan for dem
Han sier, kom vi til fisk til fingo nu til få ferskan fisk, som det sjølver av fiska. Jeg har givet på og nu skulle de njøta til. Viset han omsorgan, likamlige, og så fer det ut av andalige. Han brukar som kjøltene som han brukte for 3 år siden. Da han endur nudjar nekkar fottfallnar, møtumfallnar lærersveinar, som og tar bojar en veldig oppgave fyrir framman. Han må ikke missa det. Han elskar deg, og ikke fyrir at han falla til han langt gjørst, kan man sige. Han hever åpenbæra seg fyrir deg, vissene hender og føtter, men tar trøndja til at være stafester ui synum kall. Og at tar mest at tar ikke diskvalifiserer vegna av tarra fall. Viktig å få vi føler du det diskvalifiserer vegna okkur som hent i tøyna løyve, og du føler det breka igjen fordømd han. Herren byrja av nødjon. Herren ikke at sette en strik ut av farna. Herren ikke at du skal få mål av nødjon. Ja. Og jeg halde at henda samtalen vi Peter, hun hever en helt særlig bådskap. Han spyr han trutja fyrir om han elskar han. Han liksom stressar han da spurningen. Kanskje han ikke sier det samme vi oppom her i dag. Vi tar brått og breie, vi tar tidsi av kallsnån, det dyrer bare for okkon. Jeg føler at det alltid en særlig løta for meg. Jeg prioriterer alltid breibrådene, jeg gleder alltid, jeg som tar utenlanda. Først vil jeg omglande, så var sikna sett oss med herrans folk, bråda breie og teka av kallsnån minnas herran. Og til sjaldan plass for tar noen nekva bønnen i morgen, jeg vet ikke hvordan nekva bønnen var, nøkker folk som sier år at herra toucher. Hva sier du vi herran i morgen, uten hjärsta? Sier du at du elskar han? Hvor det herren gjør det til vekka så grunnleggjande og i Peters og løyve? Og ble vi, og Peter, det helt tydligt han åsikker, og jeg gitt det, han fengar ikke ordentlig egnet i ånden. Tog han var så kjetter av sin fattel, ja. Peter, elskar du meg? Peter, elskar du meg? Så har jeg en oppgave til tøyen. Fø seg møyen. Det får ikke at du først ut av fiske av, men jeg har et annet kall for det. Og det fikk du å vite faktisk for 3 år siden. Og nå vil jeg at du skal reises av nødjo. Du har en oppgave for framåt. Det sier han ikke, men det er likevel uttøy, ja. Og Peter lofta i kattelen, og han trein fram sammen med henne, kvitt som det. Ender nødja menn, som hørte kallet av nødjon, skilte at Herren fyregav til fullnar, strikar til fullnar til som færre vær, og tar gått mennast av nødjon og færre ut i en heim som boja etter her som gåven, at Jesus var deier for sindre heimses, at han var risen oppatter og lever i det. Jeg skal ansette tøyene tid, og når skal solgen ta veide. Men tid, jeg sier det at nok som jeg sier det her som skulle si, halvtrus pluss, så jeg sier at ja, og sjåvan til flere ung og yngre og til point, så det det hesar samkomnen, og den aldergående samkommen omfatter flere atterlin, og sunket deg om atterlin, at Herren, men de må så vel ha det her, og det var sint og torfert å omsette over emskån. Men det Herren gjør sitt versk og i flere atterlin. Eisne Ebenezer, hesar i aldergående samkommen, og vi ikke å be etter Herren, skal eisne gjøre noe nytt i hesar samkommen, ja.
og reise opp et yngre attali som fylgjer herren, inntil vi går styrst langt vid. Ja, vi er alle i bøyngarstøv, og vi er ikke når herren kommer aftur, men så langt som vi bøyer, så er det versk jeg gjør. Det er et ørende som er blevet kære for meg her, en nærkant og nå er min eldre Aron, og det er et året at nøyegaver og kallsøyt enkrar god ikke. Det er sagt i øren sammenheng, det er sagt i Paulus. Vi kjer Israel i Rombraunen og sier at det her, at det blir oløye folkeslag og så videre. Og så sier han at det her, hever Herren vreka folk så ut? Alls ikke. Og så utgreier han til og sier dette året, det er nøye gaver og kallsøyt engrar god ikke. Jeg har alltid hatt en breiere tøytning. Han er ikke engre at han frelste til, og ungen Arne, eller nær det vær. Så er ting kanskje hendt som du kan være kjettere av, eller tingtere av, og så videre. Han er ikke engre, han kallar det. Og yngste er at du skulle fylle om, og han kommer atter og sier, nevn ditt navn, elskar du meg. Men det fylte en setning at han nå, så elskar du meg, så føl lomp mine, ver hyren tja, sier mine. Det elskar Herren, mest reisende, så tjena av tonen, og gjøre det som han avlegger okkom. Og da man kommet, synder opp i årene, og det er nå kommet, og mange som sier det her, så er det givet at det blir kanskje synder på en annan måte, enn det var da vi var i gående herren, og det er eisende asanna, da vi får Oxford Allé og Birma Vei av synder, så var man kan si ikke overførst alt det man kunne være vi i, og så kom årene, og så var det på en annan måte. Men kallet det samme. Jeg vil gjøre det. Og jeg gledes iver, jeg kan si at vekkene konen min og meg, at akkurat største glede er at fære ut av Birma Vei til dem som sånne morgen, stille opp med til det unge folket, som synger til de moderne lovsanger, pluss nærkere av de gamle eisene. Vi tar gåa muskar og så jeg som platt å spille klaver, jeg sitter gjerne mer tilbake til men vi kunne være her. Og tjena, og Susan sender i kursen først, og jeg låter akkurat tankar vi først, og jeg kan bære året fram. Vi kunne ikke på samme måte kanskje genge undan som et ene for gjør det, men det er plass for oss. Og vi gledes, og det er mennkene, som det stender i sangen, at det største heter her vi at det er unge i bøn til god, det er vekra, ja, så jeg sier det, den vekra stasjon i Suttjakam er det unge i bøn til god, er det ikke vekra enn å Suttja unge folk tilby Herren og bya til hans herre. Tid kallet kjemur atter til okkara. Hva er det Herren legger okkom av hjertet? Hva legger Herren her av hjertet? Jeg har då sagt vi Herren at du elskar han, så kan det være at du først er fært okkurs teska og i øynene til at et hava omsorgan for okkur personer som har bruk for tær, at du er hyre, at du er omsorgan for noen folk som just Herren legger ter av hjertet. Ja, nøye gaver og kallsøyt engrar god ikke, og til stedfesten eisen i for sin lærersvarnon, han kom ved en ender nødjaven kallet til tarra, og tar skilte bådskapen, og tar forå ut i heimen, og man kan si bøyen om Jesus, og at det er løyen og deg og oppreist kom til okkara, og vi kan si det her, som mange er at han og minnes Herren. Til størst, så måtte Herren signa, det kan måtte være så løs at
Vi ødel hørte Herrens rødt, og gjør det til som han avlekker og kunne gjøre. Jeg har en sang, sangkår for å synge en sang om en løyde bil, og takk for det, at jeg synger så vel. Og i morgen 4 åkken, det fløyer mot hjertet, og fløyer mot hjertet. Og så vil jeg si at, la meg bare introdusere neste sangen om en løyde bil. Jeg hadde, vi kunne ha en bøn nå, og så ble jeg på en sang som sendes som nummer 123. Takk Jesus for en god løte i morgen. Takk for ditt folk. Takk for ditt versk som var gjørst til fullnar en affær for 2000 år siden. Vi til løs noen av tog kunne gledast ut her i morgen, og takk for din løying, din deg og din oppreist. Og at du lever, og du lever i hver enstøkken av oss. Så vis oss hva okra loder hjelp oss ikke har fattelig fått, hjelp oss eisne at sette en stryk ut her som ferie og at sette okra alit og at det som to og lever i ljøsnen av tøynar oppreisen, at tøynar oppreisen av kraft kan virke i oss. Letja oss på en annan tøynar hender, vi letja eisen til som veik og sjuk, og i tøynar hender til varst kan vi en særlig hatt hugsa om i hesson døven, vil du komme til og jo, vi tøynar hjelp, tøynar fri, tøynar sikning, ja, vi grøying eisen, da ber vi om. Letja eisen støven og i hesson heime, i tøynar hender, da ørstilmrande om det som vi høyra fra Ukraina, men takk for at du er mentor til at skapa fri her som ofrier valdar og stegga tøy, ta min avloppen som fer fram og som ikke kan anna enn rystokk og i okken ødel. Her sutt til tøyt forfyllda folk i speg i Ukraina og ærastemmer og de som under truste just nu. Og det ikke at bia og i navnet i tøynon. Amen. Amen. Og så færer vi det til nummer 123. I 2011 har jeg etter store glede at kunne være sammen med sangkåren og i Israel. Det var en omedelig god tur. Vi kjent det? Tid som var vi. Ja, jeg minnes hvordan rørte det var da jeg hørte disse sangene, sungner og at de støvn og så kan man knytte hendinger. Til døms sung det i morgen i en tøymo i Getsemane, og vi kunne synge det ut i omkvarven. Her alt for fram, eisene ute ved The Garden Tomb, her som ja, det en grøv som sjålande tom. Man mener at møvelig var det her at Jesus var gravlagt og reise opp, men om det her er ærestene, det kan for så vidt bli lykka mye. Han reise opp og grøven var tom, men det var eisen i Årsdagaren her som